Alright, så hei så folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Røvind, og i dag skal jeg tilbake med en helt ny video på min kanal. Hive har akkurat nå lagt ut det helt nye gameplayet sitt som heter Gravity, som er ganske likt som The Dropper, så hvis du er en person som ikke vet hva The Dropper er, eller har sett på hva The Dropper er, så kan denne videoen her bli ganske interessant for deg. Skal vi se, hei Nemi, halla, det er lenge som skjedde, hei, hvis du er i chatten her da, hei. Skal vi se her da, så vi joiner Gravity akkurat nå, vi gjør det, skal vi se her om det er noe å åpne matcher her nå, kan egentlig bare joine den her med en gang. Så her kan det faktisk bli ganske spennende, skal vi se om jeg kan skru opp lyden litt annet på Minecraft også. Herlig, så kan man også velge en del ting her, ikke helt sikker på hva som er forskjellige ting, jeg husker ikke sånt, men jeg har i hvert fall spilt det. Altså, jeg har spilt 8 games med Gravity nå, jeg synes det er en ganske spennende og ganske artig game mode, for å si det mildt. Jeg må virkelig si at det er ganske spennende, det er ganske utfordrende, og jeg tror i hvert fall her kan bli godt likt på kanalen. Jeg har i hvert fall hoppet på det. Så, basically, så skal vi se, har jeg på riktig modepacken? Jeg har ikke på riktig modepacken, jeg skal ha Rudo Place. Den her skal, den skal. Herlig. Skal vi se, så basically så er det at vi skal en plass vi kan hoppe ned, og så skal vi prøve å lande i vannet, og prøve å overleve, og ikke dette på en eller forskjellige blokker, sånn at vi dør. Det er liksom målet, det vi skal gjøre. Ok, skal vi se, starte nå, og så hopper vi her nå. Herlig. Nå prøver vi ikke å treffe dem her bloksa, og så skynder vi oss, og så springer vi på portalen, og så begynner vi neste level. Ok, det er veldig mange som heter meg nå, men vi bare kjører på og bare hopper rett ned. Det er veldig viktig at jeg er først nå, det er veldig viktig at jeg er først nå, for jeg hater. Jeg er ikke en person som kan tape. Jeg hater å tape også. Ok, Cars, den har jeg aldri spilt før. Men jeg har sett her er vann, så jeg forsker sikkert dit. Der ser jeg portalen, ok. Herlig. Kom igjen, klarer jeg det? Klarer jeg det? Kom igjen nå. Ok, waves. Oi, shit. Oi, den her var utfordrende. Nei, åh, det var der. Ja, det var der. Skal vi se, kanskje vi skal gjøre den veien her, se for at jeg må gå nedover. Kan vi se, vær snill, vær snill. Ja da, herlig. Skal vi se, her er portalen, og den siste, den neste siste. Vi har en til nå, og vi har den her til trees. Den her er vanskelig, den utfordrende. Skal vi se, skal vi gå, klarer vi, klarer, klarer vi. Åh, akkurat ikke. Kom igjen nå, vi skal klare det, vi skal klare det nå. Kom igjen, vi skal klare det. Jeg har vindskalle, vindskalle. Ja da, herlig. Kanskje vi kommer først nå. Og han der kommer rett etterpå. Jeg tror faktisk jeg blir først her nå. Åh, ja da, herlig. Så da ser vi også på ranking-lista at jeg er den første mann. Så det er supert, da vant vi den. Det er dritstilig at vi vant den her. Jeg er en person som, jeg klarer ikke å vinne. Nei, jeg klarer ikke å tape, men jeg har vinneskalle. Jeg er innstilt på å vinne, ass. Å tape, det ønsket jeg. Jeg ønsker å vinne. Ok, men skal vi se. Vi skal gå tilbake til hubben, og så skal vi ta og joine et nytt game. Jeg har faktisk ikke tatt noen nick av meg. Jeg har ikke satt sort av noen nick. Men jeg tror ikke det er så stor forskjell egentlig. Jeg tror det skal gå ganske bra. Jeg tror det skal gå ganske bra. Så starter vi med en gang her nå. Neste sekund, herlig. Bang. Vet du, sånn, herlig. Oi. Oi, shit, det er ruta etter vannet. Der vet du, herlig. Portalen er veien der. Da er det bare å skynde seg over. Kom igjen, jeg skal først, jeg skal først. Jeg tror vi likte. Kom igjen, skynd deg. Opp, og så oppe vi ned. Oi, shit. Nei, så satt vi der. Vi satt der, ok. Kom igjen nå. Jeg ser den der, og portalen er den veien dit. Det står mellom meg om Formal Pig Crafter, eller hva det heter? Formal Pig Crafter, ja. Heter jeg, skal vi se, Carls igjen, herlig, den kan jeg nå, for jeg ser vannet som er her, kanskje litt juks med siden jeg har shaders på. Det får vi bare la gå, det tror jeg vi bare skal la gå. Kom igjen, vi blir sikkert på første og andre plass også, det håper jeg, vi blir sikkert på første plass gangen her også, det håper jeg sterkt på. Skal vi se nå. Der, supert. Jeg digger at vi bare detter rett ned en sånn ball, altså det synes jeg er litt stilig. Synes den er ganske stilig. Trees, den her igjen. Åh, den her, jeg synes den er litt så vanskelig. Men jeg tror kanskje jeg har trekket på noe. Åh, herlig. Jeg har trekket på noe. Jeg har det. Fyller en gang da, så det er ganske bra. Skal vi se om det er en. Ok, der er en spiller til, og han klarte det. Da springer vi og bare hopper rett inn i portalen. Og vinner den matchen der også. Åh, så bra. Så herlig, da har vi vunnet to ganger. Så fett, ok. Da går vi tilbake til hubben, og så prøver vi nok en runde til. Og der vet du. Bango. Jeg tror den strategien der er ganske lurt at jeg gjør. Jeg tror det, ass. Skal vi se nå, han der klarte litt bedre med han Commander Luxury der. Han tror jeg har gjort det før. Shaker, og den der igjen. Det er den der igjen.
Ah, det var vanskelig. Det var ganske vanskelig, men vi klarte den. Det var sånn akkurat vi klarte den, altså. Damn. Tror kanskje ikke vi blir først her, altså. Tror kanskje han her kommandofyren blir før oss, det tror jeg. Jeg tror han har gjort det en del ganger før, også. Det skjer som det. Gav ikke, men i alle fall en andre plass, det ganske bra. Vi kommer i alle fall på pallen på, for din saks skyld. Det gjør vi. Gav ikke, oi, den har jeg ikke prøvd før. Ok. Oh, ok, skulle vi vannet på siden der, kanskje? Skulle vi vannet på siden der, kanskje? Eller kanskje inn her, kanskje? Ok, da kan vi ikke komme først til plass. Det er vel de kommander Luxury, vet du, som klarer den. Gav ikke, ja, her er noen ringer noen slag. Nå, oi, au, åh. Oh. Ok, nesten. Men uansett, vi kom på tredjeplass. Det er akseptabelt. Det er akseptabelt. Det er greit. Vi kommer i hvert fall på følgende plass. Oi, shit. Nå, ok. Ja. Men yes, vet du, vi skal ta en ny match. Jeg tror vi har nok av tid til å ta en del matcher på meg, ass. Tror det. Så har jeg også merket det at på nederskjermen, vet du, maps, så står det, eller det står tekst i farge, altså så wave, treetop, colors, ocean, asteroids, asteroids. Asteroid. Vet du, jeg er så trøtt at jeg klarer ikke å... Asteroid. Asteroid. Vet du, glem det. Jeg glem det. Jeg vet hva du uttaler, bare at ikke noe. Jeg vet hva du uttaler, folkens. Bare ikke noe. Jeg er trøtt, ok? Jeg er trøtt, ok? Kan vi se? Nei, ikke nedover, ikke nedover. Vi skal bortover. Ja, kom igjen. Nei! Nei, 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 nei. Ikke nedover. Ikke nedover. Vi skal bortover. Vi skal bortover. Åh, hvorfor ble det så vanskelig nå? Why did it bli så vanskelig nå? Kan vi se? Men uansett, teksten som er marka, eller som er markert i rød skrift er vanskelig. Den som er markert i gul er middels, og den som er markert... Oi, det er mappa her igjen. Det som er markert i grønn er enklest. Ok. Kan vi skjønne? Oi, colors. Oi, ja, den har vi spilt før. Den vet jeg. Veldig fargerik. Den her minner meg mest om The Dropper, egentlig. Det minner meg mest om The Dropper. Oi. Skjer vann her, skjer vann her. Får jeg til å rekke igjen. Herlig. Hvor skal jeg nå? Her skal jeg ut. To baner igjen. Litt spent på hva som skjer her. Om det kommer en spiller, eller om det er som er først. Jeg tviler sterkt på at det egentlig er som er først. Men vi får se. Kanskje som det siste mappet. Kan godt være jeg ligger først også. Åh, ok, det var som først, ja. Wow, det var som er først. Supert, herlig. Igjen, og hopp. Ja, nesten. Det var snart. Så skal vi se. Den her er egentlig litt utfordrende nå, ikke nå? Åh, nei, så tatt vi! Nei, seriøst, det var tett. Det der var super tett. Det var tett, ass. Teite greier, ass. Teite greier. Nå skal vi inn her, skal vi gjøre. Vi skal inn her. Vi skal ikke opp gangen her. Jeg husker at første gang jeg spilte den her, så strevde jeg så mye med å finne portalen, for jeg visste ikke hvordan det var. Jeg hadde ingen annen spørsmål som skulle komme opp, men det var egentlig... det var basically bare under vann, uten at jeg visste. Åh, nå er mappet her igjen. Det er mappet igjen. Jeg liker ikke det her. Jeg synes det er vanskelig. Men jeg tror vi klarte det ganske bra. Vi naila det. Kjempebra. Supert. Åh, den her kan jeg såpass nå. Den her kan jeg. Jeg kan teknikken på den her. Åh, det var nesten så vi var først på den også. Eller nesten. Vi klarte nesten. Vi gjorde det. Jeg må virkelig si at vi klarte nesten. Vi gjorde det. Opp. Der. Så er portalen her. Så vi kommer her for tredjeplass. Vi gjorde det. Altså, jeg må si meg grei på den der også. Åh, ok. Vet du, jeg må si tusen hjertelig takk for... Oi, her er Hive Cookie. Hive Cookie, hello. Han er faktisk subscriber på... Nei, han er sub... Han har abonnert på Twitch min. Så hvis du har lyst til å bli venn med på Hypixel, Hive, whatever you wish, så er det bare å abonner på Twitch min. Den finner jeg også under i beskrivelsen. Hei! Oi! De er seriøst stå der i mange timer. Seriøst, de stå der i mange timer. Men yes, vet du, jeg må si tusen hjertelig takk for at du så på videoen her. Jeg håper virkelig at du likte den, selv om den er litt annerledes. Jeg synes det er veldig artig å teste ut nye game modes, i alle fall på The Hive. De har laget veldig mye spennende. Så jeg må si tusen hjertelig takk for at du så på videoen her. Ta gjerne også legge inn en like. Ta gjerne også kommenter. Ta gjerne også abonner, og så må du huske på å følge meg på Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat. Alt det der av informasjonen finner du under i beskrivelsen, så bare klikk på les mer under videoen. Så får du ikke minst ha en riktig god dag videre. Ok, snakkes i morgen med en ny video. Ha det bra.